utenfor huset til Alexander Kirkwood Brown. Han bor der inne, det er der inne han pleier å sitte og skrive bøkene sine. Han vet ikke at jeg er der. Kommer du til hagen, eller? Nå er det sånn at det er mange barn i Bergen som har sendt inn spørsmål som de har lyst til å stille til Alexander. Og det veldig, veldig mange lurer på, det er hvordan Alexander ble forfatter, og hvorfor han ble det. Alexander, kan du svare på det? Jeg har alltid likt å fortelle historier. Da jeg gikk på skolen, så pleide jeg å sitte og lage tegneserier i kladdebøkene, i all hemmelighet, husker jeg. Og etter hvert så begynte jeg å skrive historier og lage kortfilmer også. Saif og Marius, de lurer på en ting. Alexander, tror du på hekser? Jeg liker å ha et åpent sinn og tenke at, ja, hvem vet? Jeg vet ikke alt som finnes mellom himmel og jord. Jeg kan jo si at jeg synes det er gøy å tenke at det kan finnes hekser, at det kan finnes noen med liksom magiske, mystiske krefter der ute. Så kanskje. Det som er litt spesielt med bøkene dine, det er det at du blander tegneserie og vanlig tekst. Og du samarbeider med Andreas Iversen. Og jeg tror at det er en del av barna som driver med mye sånn gruppearbeid på skole. Det gjorde sikkert du også da du var liten. Og det kan jo være litt utfordrende av og til, sånn at Saif og Marius og Julie Andrea, de lurer på om dere krangler veldig mye. Andreas og jeg har aldri kranglet, faktisk. Det er kanskje noe å gjøre med at vi er ganske like som typer, ganske sånn rolig og nepp på begge to. Og så har vi ganske lik smak, så vi er stort sett ganske enige om det meste. Hvis det er noe vi ikke er enige om, så diskuterer vi til vi blir enige som regel. Maren og Selina, de spør, liker du katter siden du skrev om bustede små katter? Ja, jeg er veldig glad i katter. Jeg hadde alltid katter når jeg vokste opp, når jeg var liten. Men den store tragedien i livet mitt er at jeg har blitt allergisk mot katter etter hvert. Så nå kan vi dessverre ikke ha katt lenger. I boken til Alexander og Andrea så er det en jente som heter Nadira, det husker dere sikkert. Og Nadira, hun er helt rå til å kaste med sånne ildkuler. Og det som jeg lurer på er om Alexander er like treffsikker som de figurene han skriver om. Så det skal vi gjøre en test på nå. Alexander, du skal få lov å sikte på meg, og så skal vi se hvor god han er til å treffe, men du kan ikke stå så nært. Det er jo for nært. Ok. Vi kan konkludere med at Alexander er like flink til å kaste med snø som Nadira er til å kaste med ildkuler. Takk for meg.